Hva synes du om årets fredsprisvinnere? Jeg synes det er en strålende pristildeling. Frie medier trenger ytringsfrihet, og gode demokratier trenger at folk kan delta uten fare for sitt eget liv og sin familie. Og jeg synes at Maria Ressa og Dmitri Muratov framstår som helt fantastiske prisvinnere som virkelig fortjener denne æren. Hvorfor er journalistenes jobb viktig for fred? Fordi uten det så får vi ikke en åpen diskusjon i samfunnet. Vi får ikke avdekket korrupsjon, overgrep. Det er rett og slett helt nødvendig oksygen til samfunnet for at vi skal kunne delta. Også i et så fritt og godt samfunn som det norske er det viktig at vi hegner om ytringsfrihet og frie medier. Tusen takk.